alle sammen og hjertelig velkommen tilbake til den lille andmunge. Dere som med oss på stream og dere som eventuelt sitter på utsiden og lesker dere med et eller annet nydelig. Og hjertelig velkommen til alle her inne. Nå har vi kommet til sekvensen som vi har kalt hemmelighetene bak folkelig klimaengasjement. Og det handler jo først og fremst om hvordan vi skal få med oss folk på dette grønne skiftet. Og hvis det er sånn at alle snakker om klima, hvorfor er det ikke da sånn at alle er med oss og jobber mot den omstillingen vi trenger? For å komme skikkelig i gang med det, så har vi invitert med oss to eminente forskere, Marianne Aasen og Faye Farstad, som begge er fra Cicero, som har sett litt på dette klimaengasjementet blant både partier og velgere, og også blant folk. Så da sier jeg hjertelig velkommen til dere to. Takk for det. Ja, da skal vi, meg og Marianne, legge forhåpentligvis et liksom faglig grunnlag for det som sikkert blir en veldig stimulerende diskusjon i etterkant. Og jeg skal begynne med å si litt om skal vi se, jeg får bruke den i stedet for. Den funker ikke? Nei. Nå? Låst seg. Sånn, hurra. Jeg skal begynne med å si litt om politiske partier før vi ved Marianne skal se litt nærmere på velgere. Og grunnen til at jeg vil snakke litt om politiske partier er at de er helt sentrale aktører i politikken. Det er jo sånn at klimapolitikk primært fremdeles lages nasjonalt, og partier er også viktige broer eller bindeledd mellom på en måte, staten og velgerne, og veldig viktige i å forme holdninger. Og når det gjelder klima som politisk sak, så har den noen særegenheter som gjør det litt krevende for politiske partier å håndtere. Det ene er at klima krever litt sånn altruisme. Når man skal kutte utslipp, så tenker man ikke ofte, eller kan ikke bare tenke på sin egen befolkning. Ofte må man tenke på fremtidige generasjoner eller befolkninger i andre land. Det andre som er litt særegent med klima som sak, er at det krever mye sterkere markedsregulering og regulering av adferd enn noe annet politisk problem. Og det tredje er at det er en ganske ny sak, eller relativt ny sak for politiske partier. Og samlet så er disse særegenhetene det ganske vanskelig for partier å håndtere dette, og gjør det liksom unikt for alle andre politiske saker. Og da er jo et sentralt spørsmål, hvorfor er det noen politiske partier som tar klima mer seriøst enn andre? Og akkurat det spørsmålet stilte jeg i en artikkel i Party Politics for noen år tilbake igjen, der jeg så på 127 partier i 18 utviklede land, OECD-land. Og der viste seg at det er ideologi som er styrende for hvorvidt et parti tar klimasaken til seg. Og det er kanskje ikke overraskende at partier mer til venstre tar klimasaken mer seriøst enn de partiene til høyre. Men da er jo et opplagt oppfølgingsspørsmål. Hvorfor er det noen partier til høyre som så klart tar klimasaken veldig seriøst i mange land, og spesielt i Europa? Og hvordan unngår man polarisering? Hvordan får man disse høyre partiene til å nærme seg de på venstre siden, så man unngår polarisering, sånn som man ser i USA, Kanada, Australia og så videre? Dette spørsmålet så jeg på i doktorgradsforskningen min, og veldig kort fortalt så er det institusjonene i et land som modererer høyrepartiene for å få dem til å nærme seg de på venstresiden. Og noen nøkkelfaktorer her er jo hvor fossilt avhengig et land er. Partisystemet i et land, altså om de har få eller mange partier, det har noe med konkurransedynamikken i et land å gjøre. Ofte kan det være positivt med flere partier for å få litt sånn race to the top dynamikk. Hvordan man organiserer interessegruppene sine og lobbygruppene sine har også mye å si. Og hvor mange vetoinstanser man har, så hvor vanskelig er det å få gjennom politikk eller reversere politikk. Og så klart mediesystemet. Og i Norge så har man på en måte mange av disse faktorene på plass for å ha ganske sånn sterk konsensus mellom politiske partier. For det er viktig å unngå såkalt pingpong-politikk, der en regjering opphever eller reverserer politikken til den andre. Dette har vi sett eksempler på i USA og Australia spesielt. Og her vil jeg presisere at
det en forskjell på politisering og polarisering. Politisering og diskusjon og uenighet om virkemidler og tiltak, det så klart bare sunt. Det jeg mener med polarisering er når det store avstander mellom politiske partier, og når man får den dynamikken med pingpongpolitikk, der en regjering opphever eller reverserer politikken til den foregående. Og det uheldig både fordi at da får man ikke sendt de langsiktige signalene til næringsliv, kommuner og så videre, som må innføre investeringer for å få til det grønne skiftet. Og sånn type pingpongpolitikk også, det gjør befolkningen ganske usikker på om tiltak er nødvendig, om kostnadene er nødvendig, og det blir mindre aksept for tiltak. Og Norge, vi har jo veldig sterk tradisjon for konsensus mellom partier, mye enighet mellom partier i klimapolitikken. Og vi har jo som kjent disse klimaforlikene i 2008 og 2012. Jeg var ganske stolt av de. Fått mye internasjonal oppmerksomhet og skryt for det. Men som kjent så fikk vi ikke på plass et nytt klimaforlik i fjor når Solberg-regjeringen la frem sin klimamelding. Og da var det mange som var litt redd for dette, kalte det et politisk mageplask, dette var krise. Og mange stilte seg spørsmål om den på en måte, norske tradisjonen med konsensus og type klimaforlik, om den ferdig. Og det noen potensielle forklaringer til at dette ikke gikk i havn i fjor som tidligere. Det ene, det kan jo så klart handle om at, sånn som Høyre mente, at vi trenger ikke klimaforlik nå lenger. De tidligere klimaforlikene, de var litt sånn vage, handlet om brede og, ja, mål og rammeverk for politikken, mens nå handler det mye mer om konkret politikk. Så det er ikke så nøye at vi ikke har et klimaforlik. En annen potensiell forklaring er jo så klart timingen her, at dette ble lagt frem rett før et stortingsvalg. Det var kanskje ikke så veldig heldig timing. For da var politiske partier veldig opptatt av å markere forskjell og avstand fra regjeringen og fremme sine egne løsninger og så videre. Og den tredje forklaringen er jo så klart at nå står vi overfor mye vanskeligere, dyrere, mer inngripende tiltak. Og da kommer konfliktlinjene i politikken mye tydeligere frem. Og i så måte så har jeg tenkt å trekke frem det jeg ser på som tre trender ved norsk klimapolitikk, som har blitt veldig tydelige siste året og siste årene da. Og den første trenden det er at klimapolitikk nå handler veldig mye om fordelingspolitikk. Og det kan man si, det har det for så vidt alltid gjort, men det har blitt mye tydeligere bare siste året og par årene. Det er kanskje best eksemplifisert med de gule vestene i Frankrike, som var disse protestene mot økte drivstoffpriser. Men vi har jo våre egne gule vester her i Norge, for eksempel bompengeopprøret, og dette med strømpriser, bensinpriser, det var et stort tema under valgkampen i fjor. Mens på den andre ytterfløyen så har man fått fremveksten av miljøgrupper som Extinction Rebellion, som mener det haster noe veldig med å få opp ambisjonene. Så på kort sikt så bidrar dette sikkert til veldig positiv politisering. Det er så klart veldig viktig å få frem fordelingseffektene av politikk. Men på sikt så kan det også så klart bidra til polarisering. Den andre trenden det er at klimapolitikk er blitt næringspolitikk, og det kan man selvfølgelig si det har det alltid vært, men igjen så har den trenden blitt veldig forsterket, både i Norge og internasjonalt. I EUs grønne giv for eksempel, så er det like mye en vekststrategi for å skape nye grønne jobber, og energimeldingen til både den forrige og nåværende regjeringen, det handler om at staten nå skal gå mye mer aktivt inn for å skape nye grønne arbeidsplasser og støtte fremveksten av grønne næringer. Og fordelene med det så klart er at nye næringer krever ofte litt støtte for at de skal kunne etablere seg i konkurranse med etablerte og fossilbaserte næringer. Men risikoen her er jo så klart når staten tar disse valgene og går mye mer aktivt inn, så sier de ja til noe og nei til noe annet. Da blir ting plutselig mer politisert, og man lar ikke markedet på mer organisk måte bestemme det som skal bli de levedyktige løsningene. Og det er jo også klart bruk av skattebetalernes penger her også, så når det er litt usikker hva som blir med organisk løsninger, så blir alle disse valgene potensielt politisk krutt. Og den tredje trenden det er at oljepolitikken er koblet til klimapolitikken, og det har jo det igjen så klart alltid vært. Klimapolitikk har jo alltid handlet om oljepolitikk. Men i Norge så har vi lenge lagt opp til et slags skille i politikken, der vi på den ene siden kan snakke om klimapolitikk og oljepolitikk. Og det har jo gjort det mulig for Norge å på den ene siden være en klimaleder, og på den andre siden være en stor olje- og gasseksportør. Og den
det norske paradokset, som det ofte kalles, det har jo blitt muliggjort på grunn av måten utslippsregnskapet er strukturert på, som gjør at utslippene bare føres der oljen og gassen brennes. Men dette skillet mellom å være en klimaleder og en olje- og gasseksportør, det blir vanskelig og vanskelig for Norge å opprettholde. Både på grunn av Parisavtalen, men også på grunn av rapporter som for eksempel Netzero-rapporten som kom fra IEA i fjor, som viste at det ikke var plass til ny olje og gass i et 1,5-graders-scenario. Og den rapporten fikk jo mye oppmerksomhet da den kom, ikke minst under stortingsvalget. Og det er jo egentlig ganske nytt at vi i norsk politikk snakker om om utfasing av olje og gass og dette spørsmålet. Og her ser vi også et veldig tydelig skillelinje blant partiene, fra de som vil avslutte all oljeproduksjon og sette en sluttdato på det, til ingen ny leiting, til de som vil fortsette som før, eller med litt stresstesting eller noen restriksjoner. Så dette har jo blitt på en måte den nye elefanten i rommet, og den kommer absolutt ikke til å bli mindre med tiden. Så med det så skal jeg gi ordet videre til Marianne, som skal se litt mer på disse temaene fra et velgerperspektiv. Takk for det, Fei. Er det noe den jeg trykker på? Ja. Ja, så jeg skal si litt om velgere under stortingsvalget 2021. Og under det valget så fikk klima og klima koblet til olje, så som Fei har vært inne på, veldig mye oppmerksomhet. Særlig grunnet to rapporter som kom i forkant av valgkampen. Vi hadde en rapport fra det internasjonale energibyrået som slo fast at det var lite plass til fossil energi i det grønne skiftet, eller i klimaomstillingen. Den kom på forsommeren, og så hadde klimapanelet, eller IPCC, lanseringen av sin delrapport 3 i august, rett i forkant av valgkampen, som handlet om effekter av klimaendringer på natur og samfunn. Dette fikk veldig mye omtale og oppmerksomhet, og klima og miljø som samlet tema var det tema som fikk mest medieomtale i valgkampen, ifølge sånn medieanalyse fra Institutt for samfunnsforskning. Så har vi vært interessert i å se på hvor viktig klima var for velgere. Så vi gjorde en datasamling uka etter valget, som var 13. september det året. Uka etter så gjorde vi en undersøkelse blant 1000 nordmenn, hvor vi spurte flere spørsmål rundt valget, men de første jeg vil gå igjennom er det folk svarte på i et åpent svarfelt. Hvilke to saker har vært viktigst for deres stemmegiving på parti? Så når vi har sett på dette og telt opp, så finner vi at litt i overkant av 30% har oppgitt klima som viktigste sak for stemme på parti. Og det er rekordhøyt. Dette er et funn på tvers av kjønn og aldersgrupper. Vi ser jo særlig at klima er veldig viktig for yngre aldersgrupper, men også den noe utskjelte gruppa menn over 50 år putter klima veldig høyt som viktig sak i den sammenhengen her. Dette er et funn som bekreftes i andre undersøkelser, og historisk er det også veldig høyt når vi ser på trender over tid. Så Institutt for samfunnsforskning har målt dette over mange år. Her har jeg ikke hatt plass til alle år lenger enn bakover 2001, men vi må altså til 1989 for å finne like høy skår på klima og miljø som et viktig tema for velgere. Vi ser i 2009 og 2017 at klima også fikk høy skår. Da var klima høyt oppe på agendaen. Det fikk høy skår hos velgere. Og vi tenker på de som semi-klimavalg. Men når vi ser på 2021, så er det betydelig høyere nivå. Så har vi sett på hvem de klimaengasjerte stemte på. Så dette er da litt i overkant av 30% av velgergruppa. Nesten en tredjedel stemte på Sosialistisk Venstreparti. En tiendedel, litt over en tiendedel, stemte på Miljøpartiet De Grønne. Rundt en tiendedel stemte på Venstre, og en tiendedel på Arbeiderpartiet. Og så sprer denne gjengen seg utover på partiet Rødt, Høyre, Fremskrittspartiet og Senterpartiet med betydelig lavere prosenter, riktig nok. Så i sum så gikk de vi tradisjonelt har kalt miljøpartier i Norge
opp med 2,5%, altså Sosialistisk Venstreparti sine velgere, Miljøpartiet De Grønne sine og Venstre sine. 2,5% fra forrige stortingsvalg i sum. Til sammenligning så gikk Senterpartiet opp mer enn 3% fra forrige stortingsvalg. Da får vi et bilde av størrelsen. Så har vi vært særlig interessert i å se på sakseierskap. Altså, som vi forstår som hvilke partier folk mener har best, altså hvilke partier som har best politikk på ulike saksområder. Det måles typisk med at en spør velgere hvilket parti har best politikk når det gjelder helse, når det gjelder samferdsel, når det gjelder utdanning. Vi har spurt hvilket parti folk mener har best klimapolitikk. Historisk så er det Sosialistisk Venstreparti og Venstre, og etter hvert MDG, som har hatt sakseierskap på klima og miljø i Norge. Så fram til 2009 så var det rundt en tredjedel av velgergruppa som mente at SV hadde best klimapolitikk. SV fikk ikke 30 velgere, så her var det mange velgere fra andre, 30% av stemmene, så her var det mange velgere fra andre partiers velgere som også mente at SV hadde best klimapolitikk. Etter hvert kom MDG inn i norsk politikk, og ved stortingsvalget i 2017 så mente 20% at MDG hadde best klimapolitikk. Men det er altså de tre partiene der som har hatt sakseierskap historisk. Så ville vi særlig se på utviklingen i sakseierskap gjennom valgkampen. Så på vårparten, da vi vanligvis samler data for Ciceros klimaundersøkelse hvert år, så stilte vi spørsmål om hvilket politisk parti folk var mest enige med når det gjaldt klimapolitikk. Og så gjentok vi spørsmålet på høsten, rett etter valget. Det vi ser er at flere partier får score på best klimapolitikk enn tidligere. Nå er det spredt sakseierskapet, er mer spredt utover på flere partier. Men det vi også så som var interessant, det var at fra vår til høst så fikk SV høyere score på klimapolitikken sin. Altså flere mente at SV hadde best klimapolitikk på høsten enn på våren. Det samme skjedde med Arbeiderpartiet, Venstre og til dels Høyre, mens MDG finner vi at går noe ned. Det gjorde også Senterpartiet. Jeg har ikke full liste her, men dette er liksom noen av de grove funnene vi har. Og resten lå noenlunde stille. Men dette er jo et interessant brudd. Altså, det siste funnet med sakseierskap kan vi antagelig diskutere, og årsaker til det kan vi antagelig bruke lang tid på å diskutere, særlig i denne forsamlingen her. Men jeg har litt lyst til å gå tilbake til det Faye var inne på, nemlig det at klimapolitikk har blitt veldig mangeslungent. Det omfatter andre politikkfelt. Nå har vi diskusjon om løsninger, og folk er veldig spredt i hva de tenker om løsninger. Så jeg tenkte jeg skulle illustrere det med et par grafer om hvordan folk, som viser hvordan velgergrupper plasserer seg på et par spørsmål. Så når vi ser på hvordan ulike velgergrupper plasserer seg i forhold til spørsmål om en, dette er jo måtte et spørsmål om en økt CO2-avgift på fossil energi, om en bør øke prisen på fossile energikilder, så ser vi store forskjeller mellom velgergruppen. Her er da de grønne søylen, de som er enige i dette, typisk blant de tradisjonelle miljøpartiene, velgere til MDG, SV, Venstre, delvis Rødt, mens det er stor motstand i velgergruppen til FRP, Høyre og Senterpartiet. Lignende store forskjeller ser vi i spørsmålet om oljeproduksjonen. Stor støtte representert i grønn søyle her, blant velgere til Miljøpartiet, pluss Rødt. Stor motstand til å redusere oljeproduksjonen blant velgere til Høyre og Senterpartiet. Så er det interessant å se hvordan Arbeiderpartiet deler seg ganske jevnt i tre på for, mot og usikre, og usikre er da den lysegrå søyla. Mens når det gjelder holdning til vindkraft på land, så ser bildet helt annerledes ut. Da er det stor motstand blant velgere til FRP, Rødt og Senterpartiet. Mens blant Høyre sine velgere og Arbeiderpartiet sine velgere er det større støtte enn motstand. Stor støtte blant Miljøpartiet sine velgere.
Så klimapolitikk, det er mye forskjellig. Og velgergruppa er, de forskjellige gruppen er spredt i sine oppfatninger. Og folk tenker ulikt om løsninger basert på at en ser verden forskjellig. Så folk stoler ofte på de en ellers er enig med, eller identifiserer seg med, deler verdier med, ideologi og verdenssyn med. Så er det også slik at effekten og summen av virkemidler som debatteres er veldig uoversiktlig for folk, veldig utilgjengelig for folk, så det er ikke rett fram å ta stilling til hvilke partier som har best klimapolitikk. Så for å nærme seg en sånn idealsituasjon som Faye nevnte, med konkurranse mellom partier om best klimapolitikk, så er en slik konkurranse nødt til å baseres i faktiske utslippskutt, faktiske planer og konkrete planer for faktiske utslippskutt. Og et helt nødvendig bidrag da, det er at media og selvfølgelig andre aktører er med på å dytte partiet til å lage planer som er konkrete, som ender i utslippskutt, som når de målene vi politisk har satt oss. Hvis jeg har et lite minutt til, Astrid, det går bra. Da har jeg litt lyst til å nevne, altså vi avslutter et forskningsprosjekt nå i høst som heter ACT, som har fulgt med på nordmenns oppfatninger, holdninger til politikk, oppfatninger om klima, hva folk gjør, sosiale normer over tid. Dette er oppsummert nå i to rapporter som er lagt ut på arrangementssiden i lenke, som jeg håper noen har interesse av å lese. Og så hadde jeg lyst til å spille opp til neste gjeng som skal opp på podiet, at i det prosjektet så er vi opptatt av at folks rolle er mye mer enn rollen som velgere og rollen som forbruker. Det virker å være helt avgjørende at folk også deltar i sivilsamfunnet, engasjerer seg som arbeidstaker, arbeidsgiver, medlem i organisasjon, slik at beslutningstakere evner å se tapere og vinnere i de klimaløsningene som er nødt til å både debatteres og implementeres. Ja. Tusen takk, Marianne. Og da er jo dette det faglige bakteppet vårt. Og da er det jo, ikke sant, midt oppi dette her, og midt oppi alle disse holdningene, disse problemstillingene, og en del av flokene, så er det masse folk som skal prøve å få med seg folk i Norge på det grønne skiftet. Og hvordan i all verden skal man kommunisere i en sånn verden for å faktisk skape det engasjementet og få med seg de folka, sånn at de faktisk også etterspør det? Fordi vi vet jo også at etterspørsel handler om politikkutvikling i andre enden. Og når vi nå vet at sakseierskapet er enda bredere enn det noensinne har vært, vi vet at det er mange flere enn det noensinne har vært som er opptatt av dette, hvorfor skjer det da ingenting? Og for å belyse det så har vi med oss tre flotte representanter her for hver sin egentlig del av dette. Vi har med oss Ingrid Slundgaard Myklebust, som er i Lofotrådet, og som jobber med Lofoten til grønne øyne. Du kan komme opp her til meg. Så har vi med oss Beate Nossum, som er daglig leder i Footprint, og som jobber i denne materien hver eneste dag, med hvordan i verden skal man skape det engasjementet. Og så har vi en dame som på et eller annet vis har levd gjennom hele denne utviklingen av sakseierskap og av politikkutvikling på klimafeltet, og som for første gang i dag skal få lov å snakke selv, og ikke bare lede arrangementene. Kristin Halvorsen, direktør i Cicero. Og da har jeg litt lyst til å starte med deg, Ingrid, fordi du sitter i Lofoten. Det er en øygruppe. Dere skal og må ha en omstilling der oppe av den grønne sorten. Og da er spørsmålet, når du hører alle disse, disse bakteppene, ikke sant? Alle snakker om det, men vi er ikke noe enige. Og så vet du at hvis du ikke får med deg folk i Lofoten, så spiller det ingen rolle hvor flotte mål og hvor flotte strategier du har. Hvordan er det dere jobber med det der oppe? Helt ned på bakkeplan. Ja. Jeg jobber som klimarådgiver for Lofotrådet.
Det dekker egentlig mye mer enn klima, fordi at vi har sett at man må tenke helhetlig. Sånn at klima henger sammen med miljø, og det henger sammen med lokal verdiskaping og bærekraft i samfunnet, sånn sett. Så vi jobber... Det vi har nå et program som heter Lofoten, de grønne øyene 2030. Det et samhandlingsprogram, og det et program som basert på en grønn vekststrategi. Vi har jobbet med det her over flere år nå. Da jeg startet som klimarådgiver for snart 2 år siden, så var det like nesten klart for vedtak av strategien. Og den strategien ble vedtatt av 6 kommunestyrer, som ble enige om samme strategi for hvordan Lofoten skal imøtekomme og bygge en grønn og bærekraftig vekst i sin region i takt med, og ikke bare i takt med, men vi skal gå foran i det grønne skiftet og vise hvordan det mulig. Og det ble vedtatt. Og det som innovativt, kan man si, med det partnerskapet, at ja, det 6 kommuner som samhandler, men det også et etablert partnerskap mellom privat og offentlig næringsliv. For det her jo et problem, og det ligger muligheter også i det, som angår oss alle, og som vi ikke kan få til alene. Det ingen som sitter med svaret på og kan få til det her på egen kjøl. Og det har man jo da tatt på alvor. Og tenkt at hvis vi alle sammen jobber i lag, så skal vi få det til, og så må alle sammen ta eierskap. Så de 3 partnerne som det partnerskapet, det Lofotrådet, som da 6 Lofotkommuner med ordførerne. Og så det destinasjonsselskapet, som altså reiselivsnæringen en stor og viktig næring i Lofoten. 11% tror jeg det som sysselsatt i reiselivet. Og så det Lofotkraft, der energi er jo en muliggjører, men også en utfordring i det grønne skiftet. Alle de her 3 er litt viktige. Kommunene, reiselivet og energiselskapene er samfunnsutviklere. Nå var jeg litt sånn overordnet. Vi hadde en strategi, og så har vi jobbet veldig hardt for å konkretisere en strategi. For det som så viktig at hvordan skal vi gjøre det her til noe som vårt? Hvordan skal en kommuneansatt gjøre det til sitt? Hvordan skal en fisker ta sin rolle og finne sine muligheter og sin motivasjon i grønn omstilling? Hvordan skal en reiselivsaktør gjøre det? Hvordan skal vi gjøre det? Da måtte vi sammen utvikle felles mål og på en måte finne ut et rasjonale som tilsier at det her lurt å gjøre sammen. Det gjorde vi i fjor. Vi utnyttet koronaens utfordringer til å bruke den digitale plattformen for å kunne ha en intens samhandlingsmøtearena eller møtevirksomhet. Våren 2021 samlet vi arbeidsgrupper. For vi tenkte at hvis vi skal være enige om mål, så kan ikke et menneske, en klimarådgiver eller en ordfører, kan ikke komme og få med et forslag om mål. For det første så vet vi ikke hvilke mål det er. Men i tillegg så må det her komme fra folk som kjenner næringen tett på, eller som vet gjennom forskning hva man tror kommer fremover. Så man nødt til å samhandle om å utvikle mål. Så vi hadde samlet arbeidsgrupper. Vi spurte de fremste folka i akademia. Vi spurte de fremste folka, altså næringslivstopper, eller ledere for interesseorganisasjoner, innenfor sjømat, eller havbruk, da, innenfor landbruk, innenfor kystfiske, innenfor offentlig virksomhet, innenfor lufttransport og innenfor reiseliv og transportsektoren. Og spurte om de ville sitte i en gruppe og jobbe i 2 måneder for å jevnlig diskutere og komme frem til mål og utvikle et veikart for Lofoten og Grønne Øyene.
takket være en jobb som vi hadde gjort I forkant, der vi hadde forankret det her med veldig mange, og hadde en strategi som på en måte ganske robust, eller som ikke bare på en måte, men som robust har vist seg. Så var alle de 39 personene menneskene som vi spurte, sa ja, ikke ett nei. Og da snakker vi om strategidirektøren I Widerøe, eller vi snakker om lederen for Nofima, eller vi snakker om fagsjefen for grønne lån I kommunalbanken, eller vi snakker om kommunedirektøren I Værøy eller Vågan. Og alle sa ja. Så møttes vi da, og det var intenst. 125 møter I løpet av 8 uker. Det går an takket være de digitale plattformene. Og det går an, og da går det også an å samle folk fra Oslo, og fra Værøy, og fra Vågan, og fra Tromsø, samtidig. Så de her 125 møtene, med masse mellomarbeid og masse diskusjoner, førte til at vi ble enige om å foreslå omtrent 100 mål. Det 6 sektorer, men det mange delmål og hovedmål. Men så måtte vi jo til kommunal behandling, og så måtte det også, ikke minst, være en enighet om at vi måtte ha med oss næringslivet. Snart I mål. Snart skal jeg komme kjøre meg I mål. Så det vi da gjorde var at på høsten så orienterte vi kommunestyrene våre. Og det var... Jeg møtte opp I hver enkelt kommunestyre, der vi sitter med reiselivsaktører, vi sitter med fiskerne, vi sitter med alle mulige næringer. Og det var freske diskusjoner. Og det var stor interesse. Fra bakoverlent til fremoverlent. Så var vi egentlig klar for å ta vedtak. Men Lofotrådet og partnerne stoppet opp og sa vi må forankre mer. Vi må dessverre utsette det vi hadde lyst til å få vedtatt før nyttår. Vi må ha mer forankring I regionen vår. Derfor så satte vi I gang en serie med dialogmøter med næringslivet. Og da møtte vi, og både Lofotrådet, de grønne øyene, møtte næringsaktørene fra forskjellige sektorer, men også vi fikk fagfolk til å snakke direkte med dem og svare spørsmål. Og da til slutt. Men egentlig I begynnelsen, så vedtok vi I alle 6 kommuner I januar-februar at de her 6 kommunene og partnerne enige om at det her at de 100 målene skal vi jobbe sammen for å nå. Så det på en måte, det var den historien om veien til der vi var I februar, og vi jobber jo videre, men det de grønne igjen. Tusen takk skal du ha for den, Ingrid, og Det var jeg som ba Ingrid om å fortelle denne historien. For veldig ofte, hvis man nå dukker opp et arrangement, og så hører man Lofoten de grønne øyene, 6 kommuner har gått sammen, se hva de har fått til. Og så det ingen som husker å spørre, hvordan kom det I stand? Hvem var det dere begynte å snakke med? Hvilke aktører var det dere inkluderte? Og hvordan fikk dere faktisk med dere folk på det engasjementet? Og det å på en måte huske den prosessen, så at ikke man bare sitter der og tenker det var jo helt genialt, det må vi få til Lofoten så det som de bare svisj og var den der og det jo ikke sånn virkeligheten ser ut og det jo det du lever I hver dag Beate, fordi kommunikasjon og det å involvere folk jo ofte en nøkkel jeg mye rundt I landet og snakker med norske kommuner jeg startet I sin tid med å snakke om trender for klimakommunikasjon nå snakker jeg om hvordan får med seg folk og engasjement Fordi det det mest tilbakevendende fra norske kommuner. Sånn, ja, vi må jo få med oss disse folka. Og dere står jo dette hver eneste dag. Mm. Og du har jo også vært inne I Lofoten lenger enn Ingrid faktisk. Ja. Som rådgiver på dette med kommunikasjon. Ja. Nei, altså, Lofoten gjorde noe veldig klokt. Fordi de vedtok en ekstremt ambisiøs strategi. Og så inviterte de oss, Footprint, som jobber med kommunikasjon, opp til den første samlingen de hadde I Nussfjord. Og så sa de, men før vi går videre, hvordan I alle dager skal vi få med oss folk på det her? De forsto veldig tidlig at hvis du ikke har med deg folk, hvis du ikke har med næringsliv, og hvis du ikke jobber strategisk med kommunikasjon, så kommer ikke det her til å gå. Så vi har fått lov til å jobbe med Lofoten og de grønne øynene, tett nesten gjennom hele perioden. Og det første på en måte
som vi sa til Lofotrådet, og som var et råd Lofotrådet fulgt, det var at man må ikke liksom fokusere på det vi skal slutte med. Man må fokusere på det vi skal begynne med. Og når det her ble vedtatt, og jeg tror også noe av grunnen til at det ble vedtatt, og noen av grunnen til at det så stor entusiasme knyttet til det her, det at det heter ikke Lofoten en strategi for klimakutt, det heter en grønn vekststrategi. Og det på en måte punkt nummer en, at man må fokusere på det som man skal gå i gang med. Og så tror jo jeg, og det kan Kristin helt sikkert si mer om, som har vært i politikken i så mange år, at det å jobbe strategisk med kommunikasjon og ta seg tid til det når det kommer til klimafeltet er ekstremt viktig. Fordi man risikerer så utrolig mye hvis man ikke forankrer. Og nå har jo Lofotrådet vært helt eksemplarisk i måten de har jobbet på, men behov for forankring er rett og slett helt enormt. Og man risikerer jo omkamper, man risikerer motstand, man risikerer å, hva skal jeg si, sette ned omstillingstempo i hele det grønne skiftet hvis man ikke får folk med seg. For man kan ikke tvinge folk eller næringsliv til noe som helst. Så jeg har egentlig begynt å si at ikke sant, vi har fornybar kraft, vi har sol, vi har vind, vi har egentlig alle teknologiene på plass. Det vi mangler nå for å få til et raskt grønt skifte, det er hydrogen, CCS og kommunikasjon. Satt på spissen der. Kjapt oppsummert. Og det Kristin, for jeg tenker, du har jo, jeg introduserte deg og sa at du har liksom levd gjennom hele denne statsutviklingen. Altså fra et sånn bittelite, litt sånn spesialisert felt for noen spesielt interesserte, til, som Marianne var inne på, at alle partiene i dag har en klimapolitikk. De er bare riv ruskende uenige om hvilke tiltak som er de beste for å nå det felles målet vi har. Kan ikke du gi noen refleksjoner om hva du har sett? For dette har jo du faktisk vært med på. Og hva som må til, ikke minst. Jeg tror det er litt mønster i saker som starter med å være kontroversielle, og som etter hvert får veldig brei politisk oppslutning. Så jeg skal bare teste ut det, og det er egentlig det Gandhi-overskriftene. Hvis du først reiser en kontroversiell spørsmål, så overser du det, så holder du på, så latterliggjør du det, og så kommer du i fasen hvor de slåss imot, og så vinner du. Og jeg føler at vi er på en måte i den nære, nå er vi ferdig med å vinne i klimakampen i forhold til at vi trenger ikke lenger å slåss om det foregår, hvordan vi skal gjøre det, men hva vi skal gjøre og hvordan vi skal få folk mobilisert og sånn, den biten gjenstår. Men det er veldig viktig å huske på at det er mange saker som vi tar som en selvfølge i dag som har vært kontroversielle. Jeg kjenner jo folk som sto på stand i 1975 og slåss for barnehager. SV hadde sånn valgplakat: barnehageplass til alle, ikke bare barn, med andre ord, alle. Og da ble de kjefta ut på huden full, ikke sant, for å være dårlige mødre, og fedrene fikk jo enda mer, for noe mer pysete var det jo ingen som hadde sett. Og i dag er det jo ingen som vil finne på å si, altså, noen vil kanskje, noen få vil si at jeg vil heller være litt lenger sammen med barnet mitt selv, men det er veldig få som ser på det som en kontroversiell sak, og i hvert fall ingen partier. Og sånn kan vi si om veldig mange saker. Homokampen, sikkerhetsbelte, røykeloven, altså det er utrolig mange sånne type saker. Og hvis vi gitt at jeg har rett da, så tror jeg også at det er veldig, for jeg har jo lurt på, hva er det som gjorde at MDG ikke fikk et bedre valgresultat når klima var den viktigste saken for velgerne? Og jeg ser at de har kritiske rapporter selv, men jeg tror at min analyse treffer omtrent deres egen, og det er at du går deg blind på når er det en sak går fra å være en sak om en wake-up call. Altså når er det Greta Thunberg på en måte er den største helten, og alle må få liksom, å våkne opp. Og når er det folk begynner å lure på, og så what? Og hvis ikke du klarer å være med på den, og ha de troverdige løsningene, og lage de aktuelle alternativene på det riktige tidspunkt, så bommer du som politisk parti. Og derfor så tror jeg at velgerne, de holdt veldig mye med de partiene de vanligvis sympatiserer med, og så leita de etter gode klimabudskap fra dem. Og så har man mer eller mindre gode klimabudskap å komme med.
Så det som egentlig bør gjøres på en måte nasjonalt, er jo noe av det dere har gjort i Lofoten, ikke sant? Men dere hadde jo aldri fått dette hvis det var i 2005. For da var disse spørsmålene ekstremt mye mer kontroversielle i Lofoten. Da var det jo mange som var for olje- og gassutvinning i Lofoten, fordi det var det som var fremtiden. Og nå er den saken parkert, og alle skjønner at det blir det aldri noe av. Det er ikke der næringsutvikling i Lofoten kommer til å ligge fremover. Så når det er på en måte parkert, så tror jeg det liksom åpner seg noen muligheter. Og så bare litt til det med kommunikasjon. Det er ekstremt viktig å kommunisere riktig og sånn. Men det må ligge noen reelle politiske kompromisser i bånd som kombinerer noe av det som vi hørte fra forskerne fra CICERO her. For eksempel det der med det må oppleves rettferdig. Og det er veldig vanskelig i politikken å lage pakker som kombinerer veldig mange forskjellige forhold. For eksempel rettferdig fordeling og dyrere bensin på samme tid. Og man kan gjøre det med to grep, liksom, men hvis man ikke klarer å få kommunisert det sammen, så er det ekstremt vanskelig. Og den som du også har fra akte, Marianne, som jeg bare aldri slutter å undre meg over, det er oppslutning om vindkraft på land. Ble halvert fra 2018 til 2021. Fire år tok det. Fra kjempeoppslutning til altså veldig lav oppslutning. Og det var de partiene som er mest for miljø, som er mest for vindkraft på land. SV, MDG, Venstre. Og de som er mest mot er FRP, Rødt og Senterpartiet. Stemmer ikke det? Nå jeg må se på deg. Ja. Så det er noen sånne rare mekanismer som skjer, for det blandes inn en masse andre ting i det. Ikke sant? Selge kraft av våre utenlands, ikke noe igjen til oss lokalt. Hva er det de holder på med der nede i Oslo? Skal bare herpe vår natur og ikke... Ja, masse greier sånn som en også må på en måte forstå. Så jeg tror veldig den der på prosessen med å prøve å få folk med og sånn. Og at kommunikasjon er utrolig viktig. Men jeg tror også noe største utfordringen fremover for å få på plass, det er å finne de gode politiske løsningene som gjør at folk aksepterer også at det er noen, hva skal man si, at de må offre noe da, eller at vi må faktisk må forandre oss, for det er så kjempeslitsomt å forandre seg. Beate, nå er du virkelig nå ble jeg veldig ivrig, fordi når vi begynte å jobbe med klimakommunikasjon rundt 2015, så var det jo ikke noe som het klimakommunikasjon, men nå forskes det på klimakommunikasjon, og vi vet ganske mye om hva som virker. Vi vet at man må fokusere på adferdsendring og ikke holdningsendring, for det tar mye lengre tid å få folk til å endre holdning enn å kjøpe seg en ny, litt bedre bil som ikke går på dyr fossil strøm, nei, fossil fuel. Vi vet at positiv forsterkning er utrolig viktig, at man ikke fokuserer på det negative, men forteller om folk som har spart penger på e-møkk-tiltak, for eksempel, er ekstremt viktig. Men så er det der med rettferdighet. Og det handler egentlig om det siste poenget, som er at vi anbefaler veldig ofte at man ikke snakker om klima. Fordi folk er mye mer opptatt av rettferdighet enn klima. Og bompengesaken er et veldig godt eksempel. Alle husker det. Det var opprør overalt. Panikk i Fremskrittspartiet. Men et sted ble det faktisk ikke så mye bråk som man hadde forventet, og det var i Oslo. Og vi har jobbet med Oslo helt siden 2016, og det Oslo gjorde, det var at i stedet for at de fokuserte på at dette her skulle redusere utslipp, og så videre, så sa de, vi endrer bompengeordningen fordi det blir en mer rettferdig ordning for alle. Og jeg er helt sikker på at det hovedbudskapet gjorde sitt til at det var mindre bråk i Oslo enn det var i for eksempel Stavanger og en del av andre store byer. Og det vi alltid må huske på er at selv om vi som jobber med klima på heltid er ekstremt opptatt av klima, så er dem vi snakker til opptatt av ting som ligger mye nærmere deres hverdag. De er opptatt av fysisk helse, de er opptatt av å spare penger, de er opptatt av spis sunnere, ikke sant? De er opptatt av andre ting. Så det handler om å treffe det de andre er opptatt av. Og i Lofoten, da, som jeg mener genistreken dere gjorde, er at det er faktisk en av de få områdene langs kysten som opplever vekst. Man er utrolig stolt av den veksten, og man ønsker å videreføre den veksten. Så det at man der fokuserer så mye på vekst, som også var omdiskutert, selvfølgelig, det er jo mange som mener at man skal bremse veksten også i Lofoten, men man landet på det, det tror jeg hadde
veldig, veldig mye å si, for da får du en sånn positiv drive rundt de endringene, og da er det mye enklere å fokusere på mulighetene og ikke bare utfordringene. Jeg har lyst til å gjøre videre til Ingrid, og det er også litt Ingrid. Kan ikke du fortelle meg om disse fiskebåt? Ja. Disse ombord i fiskebåtene, for jeg skjønner liksom utfordringen. Når du går til noen som driver med fiskeriet, så sier du, nå skal alt være elektrisk. Fordi vi skal redde verden, og vi skal redde klima. Det var jo ikke det dere gjorde. Dere fanget jo de på en helt annen måte. Nei, det hadde ikke gått. Når jeg startet som klimarådgiver, så fikk jeg ganske tidlig sagt, eller fortalt fra folk som skjønner det også, at med en næringsprofil som Lofoten har, der vi har en stor andel, eller vi har stort sett bare veldig små firma, for å si det sånn, veldig små bedrifter, og da snakker vi om, det kan eksemplifiseres i for eksempel fiskerne, kystfiske, det er 800 fiskere og 500 fiskebåter. Så da, når man har en sånn type næringsprofil, så er det veldig vanskelig å få til grønn omstilling. Og en fisker, han bytter typisk ut sitt fartøy en gang i løpet av karrieren. Sånn at det å greie omstilling der, det er kjempekrevende. Og det å ha dem rett i sånn sett. Men jeg tenker nå at det som jeg tror var veldig... Det slår meg nå egentlig på direkten. At det vi egentlig jobbet veldig med i den arbeidsgruppa da, i de 8 ukene der vi diskuterte oss frem til langsiktige mål, det var klimakommunikasjon, egentlig. Fordi at hvis man hadde sagt fra starten av at ok, la oss sette 50% kutt som energi, nei, som klimakuttmål for kystfiske, så hadde vi sablet ned og ingen hadde kommet til neste møte. De hadde antagelig bare logget seg av. Men på grunn av at vi startet helt annet enda, så hva kan vi få til og hvorfor, ikke minst? Så begynte vi også å stille spørsmål til, altså vi diskuterte i denne gruppa, var det eier av verft, eller det var folk som representerte fiskerne, og det var akademia for en del. Og da så snakket man om, hva er det, hvorfor skal vi omstille? Og etter friske diskusjoner, det er jo noe som er veldig bra med Lofoten, at kulturen er ofte til å ha ganske åpne debatter, og når man sier hva man mener med kraftige uttrykk også, men det er liksom lov da, jeg opplever at takhøyden er stor for å gjøre det, og da så da hadde man jo, men bygde opp rasjonale, så man bygde opp hvorfor er det, så hva er hensikten med det klimakuttet da, det er jo ikke klimakutt i seg selv i forhold til det, det er ikke det som motiverer fiskerne til å omstille, men de så dette med å enige i det at ja, diesel kan bli veldig dyrt å kjøre på diesel, kanskje merkevaren tørrfisk fra Lofoten, kanskje vil det faktisk plutselig begynne å stille spørsmål til om den er grønn, om det kanskje man kan styrke merkevaren tørrfisk fra Lofoten gjennom å si at fartøyene våre tar opp fisken med lavutslipps- eller nullutslippsløsninger, og vi skal transportere den med nullutslipp helt til mål i Italia, liksom. Hvis det er det, kanskje vil det her vil være både en mulighet og kanskje en nødvendighet å rigge seg for det. Og så har du noen HMS-fordeler med at du faktisk får redusert støy, så det er jo på en måte litt heldig da, at du kanskje får et bedre liv ombord også, hvis du slipper å ha det her motorduren. Og denne diskusjonen for å komme oss frem til mål vi virkelig trodde på, det var så viktig for oss sånn at når vi etter 8 uker faktisk skulle vete hvilke mål er det vi har, så ble det 50% utslippskutt, og det er ganske heftig. Og så var det de veiene, vi har noen sånne mål underveis, på hvordan vi skal få til det, og den var veldig så viktig, fordi at hvis ikke vi når lavutslipps, altså tilgang til utslippsfrie brenselløsninger underveis eller el i 2024 og 2026, og sånn har vi forskjellige milepæler på det, så greit vi å nå målet heller. Og da var det plutselig dem selv som drev det, for de sier at de vil til 2030, 50% kutt. Og så kommer vi da på høsten, og skal først snakke med næringene og med kommunestyrene, der det ofte er mange fiskere representert. Og jeg skal love deg at før vi hadde fått ordentlig kommunisert med dem, så satt de og var skikkelig sånn, hva er dere skal trene over huet på oss? Og så hadde vi jo diskutert klimakommunikasjon. Vi hadde jo diskutert hvorfor. Så når vi tok og gikk i den dialogen med dem og svarte ut, så var de jo, ja, de skjønner at vi vet jo ikke hvordan vi kommer dit, men det her vil vi jo. Og sånn er det vi har liksom jobbet oss frem, og egentlig er liksom klimakommunikasjon der, fordi at du har gått i dialog, du har gått og diskutert da. Og det er der trusselen er når vi ikke greier å komme inn i den dialogen, sånn at det er kjempeviktig med klimakommunikasjon, og bare få med enda flere. Men det funker, hvis du har, og grunnen til at vi har dere gjennomarbeidet målene, er jo at det er så mange ulike
folk som skjønner seg på det, da, som har blitt enige. Og det som gøy det jeg har hørt nå, jeg har hørt folkehelse, jeg har hørt næringsutvikling, jeg har hørt turisme, omdømme, og jammen meg litt grann motorinteresse midt oppi det hele også, i forhold til det å kunne, ikke måtte skrote eksportmulighetene, ikke sant? Ikke det gøy? Så kan man fortsette å liste opp alle de tingene, som antageligvis fordi fiskerne mye viktigere for det, enn å kanskje liksom si at nå redder vi verden. Og da lurer jeg litt på, er det noe i den der biten, skal vi kanskje bli litt flinkere også til å la folk få lov å ha den beveggrunnen de har til å gjøre ting? Er det et eller annet der også? Jeg stiller spørsmålet kanskje først til Beate og Kristin. Er det noe der som vi kan lære av fremover? Kanskje ikke det er så viktig at de er liksom sånn, halleluja, vi skal redde verden, men at de faktisk blir med på de tiltakene som foreslår? Nei, jeg tror det der er helt avgjørende. Og et annet grunn til det er at folk blir jo utrolig lei av klima. Selv vi som jobber med klima, vi jeg spyr av å snakke om klima innimellom, hvis det går an å si det. Ja, skjønner jeg lov. Men det som er utrolig viktig, at det handler om så utrolig mye annet. Det handler om ny teknologi, det handler om bedre varer, bedre tjenester, det handler om nye selskapsstrukturer, og det er på en måte ikke alltid snakke om klima, er veldig, veldig viktig. Og der tenker jeg at igjen, som kommunikasjonsteoretisk, da, så er jo også det med begrepsbruk veldig viktig. Lofoten kaller det for en vekststrategi. I USA, den nye klimapakka i USA, de kaller det ikke for en klimapakke. De kaller det for loven for å redusere inflasjon. Og det er sånn de får det gjennom i senatet og i kongressen. I Oslo så snakker de ikke om klimakutt, de snakker om oppgradering av byen. EU snakker man om Green Deal. Vet du hva man snakker om i Norge? Klimakur. Og det høres jo rett og slett som en litt sånn vond medisin som ingen egentlig har lyst til å ta. Og noe annet, vi har en sånn nasjonal strategi for grønn sirkulær økonomi, altså hvem er det som har lyst til å være med på det? Vi må på en måte gå inn og se på det med en litt sånn entusiasme og giv og mulighetsorientert. Enten man jobber i næringsliv, eller man sitter i et kommunestyre, eller man er leder av CICERO. Du får ikke meg til å slutte å snakke klima. Også. Nei, du får ikke meg til å slutte. Men jeg tror kanskje du kan få noe mer. Altså, altså, når man tenker systematisk gjennom det, så får du en helt annen positiv mulighetsorientering etter hvert som du hører det. Og jeg tror også at jeg er i hvert fall sånn litt trassig. Altså, hvis noen forteller meg hva jeg skal gjøre, så tenker jeg, nei, nå går jeg rett ut i bilen, sett på tomgang, røyker 10 bålmål og jeg er 60 år og radisaksjonist siden jeg var 15, så jeg tror det er noe med også å skjønne den der, legg til rette for å gjøre de gode valgene, og det er sånn at handlinger er mye altså handlinger først og holdninger etterpå, men det gir jo et politisk spark også, da, for det man må passe på at de politiske partiene ikke går liksom hinsides langt foran, for da henger vi ikke med. Da blir vi furtende og trassende. Men hvis de går passe langt foran, så er det jo noen saker som plutselig viser seg å være overmodende, og som en har vært liksom for feig på, eller ja. Så jeg tror nå, vi merker jo veldig godt egentlig på CICERO også, ikke sant? Vi har bidratt til det klimagrunnlaget som nå gjør at diskusjon om hvorvidt menneskeskapte utslipp fører til global oppvarming, den er slutt. Det er ikke på en måte mulig å stille spørsmålstegn med det. Men hva gjør vi? Og hvordan gjør vi det? Og ikke minst, hvordan får vi folk med på det? Når man ser at det er ikke teknologimangel, det er ikke mangel på areal, det er ikke mangel på vind, som stoppet vindkraftutbyggingen i Norge. Det var mangel på en politikk som hadde som utgangspunkt at dette skal vi gjøre på en sånn måte at vi vil ha folk med oss. Og det er egentlig den lærdommen jeg tror vi må ha på alle måter, og da må det jo være, vi har jo lista der hos oss, det må i hvert fall være noen fordeler lokalt. Det må oppleves rettferdig, man må bli hørt i prosessen, og en må se at den er en liten bit i det store hele. Da tror jeg vi har kjempemuligheter på veldig mange områder. Det er litt det samme. Jeg pleier å si at jeg tror det er veldig, veldig få mennesker i verden som ønsker å bosette seg et sted, fordi de er så innmari gode på å kutte klimautslipp.
Og det er litt kanskje det vi er inne på. Ikke sant? Det, hva er det som gjør et godt lokalsamfunn, og hva er det som på en måte gjør at du kan få til en omstilling som handler om noe mer, da? For det er jo heller ikke sånn at vi omstiller bare for å omstille. Det er jo for at det skal komme noe bedre ut i andre enden. Ingrid, du hadde vifta med hånda også. Ja, jeg tror at noe som gjør, som har gjort at flere tar eierskap til de grønne øyene, det er at vi har ikke forholdt oss bare i en sektor. Jeg tror det er veldig viktig at man har jobbet med mange sektorer. Og så ser vi det at det også har dratt med hverandre. Sånn at vi har jo, altså vi var jo så offensivt brukt landbruk og havbruk i samme arbeidsgruppe. Det var veldig ulike ståsted og ulike finansieringssituasjoner også. Men det som vi så da, det var det at for eksempel landbrukere, når de så at denne, og fikk trua på at denne regionen, gjennom å se på målene som ble satt for eksempel på kystfiske og på reiseliv på, og det offentlige, og havbruk, altså de, når, når de så i praksis at vi satt i de der målene, så sa de at de ble, altså, de, altså det var helt klart, de ble veldig, de, vi dro dem fremover. Og de dro oss også, altså, men det var liksom sånn felles, man drar hverandre fremover. Og så var det her målene. Altså, vi, det var så viktig, tror jeg, at vi, det, vi, det er ikke bare klimagassutslipp på målene våre. Vi skal ha en førevareprinsipp av naturmangfold. Vi skal ha arealforvaltning. Vi skal jobbe med sirkulær økonomi. Det er mål innenfor sirkulær økonomi på alle områdene. Og man har prøvd å tenke helhetlig da, på at det her gjelder mye mer, og ikke minst det egne eksplisitte mål på at man skal sørge for rekruttering og stolthet i bransjen. Sånn at liksom, kystfiskere, det er jo veldig viktig for dem med rekruttering, og stolthet er jo en tradisjonssterk bransje. Men likevel så ser man at, at ungdommen ikke nødvendigvis velger den veien som generasjonene bak har gjort, og da må vi jobbe for å få til den rekrutteringen. Men, og det gjør vi gjennom de her helhetlige målbildene. Så viktig. Da fikk jeg et ord til, arbeidsplasser. Ja. Jeg driver og samler alle disse andre ordene det faktisk handler om, som ikke bare handler om klima. Beate, nå viftet du veldig i midten der. Nei, det er bare for at jeg er litt urolig for at vi nærmer oss slutten. Men det er et poeng som er veldig viktig, og det er det at man må tenke strategisk rundt kommunikasjon hvis vi skal få til et grønt skifte. Og det gjelder, som jeg sa tidligere, enten det er en bedrift, eller en kommune, eller det er et land. Fordi hvis vi bommer på kommunikasjonen, og hvis vi tar for lett på kommunikasjon, så får vi ikke med oss folk raskt nok. Og vi skal jo ikke diskutere partipolitikk her, du skal i hvert fall få slippe, men det er jo et paradoks da, ikke sant, at vi har en finansminister som nettopp mener at man ikke skal bruke penger på at staten ikke skal bruke penger på kommunikasjon, for eksempel. Nå snakker jeg ikke om nødvendigvis kommunikasjonsbyrå, men man kan aldri liksom underspille behovet for informasjon og kommunikasjon per i dag. Det er et massivt behov for å forstå hva som skjer rundt seg, og forstå hva det betyr for hver enkelt. Fordi motkreftene er også så ekstremt sterk. Og det som er, hvor klima og miljø skiller seg litt fra andre områder, det er jo det der at ting går så utrolig fort. Ikke sant? Det er sånn, det kommer en plastikkval, og plutselig så eksploderer interessen for plastikk. Det er veldig spennende å se om det får noen konsekvenser med avlivning av Freya, for eksempel. Ikke sant? Ting skjer så innmari raskt. Og det er jo ikke alltid at det skjer raskt til fordel for klima. Det mobiliseres også veldig raskt imot tiltak som er utrolig viktige for klima. Og det må man på en måte ha med seg i alt som gjøres. Jeg bet meg også merke noe du sa nå midt inne der, Beate. Og du sa at kanskje det er sånn at hvis du tenker at vi som jobber med klima, vi som utformer politikk på klima, bare antar at folk skjønner at vi må redde verden. Og dermed så tar man litt lett på den strategiske varianten, for man tenker det er bare å sette opp en plakat utenfor her, og så kommer alle. Fordi, ikke sant? Det, vi skal jo redde verden, så det vil jo alle være med på, så viser det seg at det er jo egentlig ikke sånn. Så jeg tenker at det kanskje er også en eller annen sånn nøkkel her, da. Det å ikke liksom ta det for gitt. At fordi man jobber for de gode sakene, så er alle bare med. Men at det er like knallhard jobbing, det er målgrupper, som du sier, det er alle denne møterekka, det er liksom 120 av de, og at man må liksom puste med magen og tenke at ja, men det må vi gjennom. For det er ikke sånn at folk bare sitter kjempeklare å si, ja, nå er vi i gang, dere. Men Kristin, vi skal ikke diskutere partipolitikk, men er det også noe, fordi jeg synes Ingrid var inne på noe viktig når hun sier at
og vi ble også trukket litt fremover. Det ikke et eller annet på den dynamikken mellom folk og politikk også, som vi nødt til å ha der for å lykkes? Jo, og det tror jeg egentlig litt sånn politisk kunst. Måte å finne ut av hvordan har man dialog, hvordan setter man litt djervere målsettinger enn det liksom folk flest slutter opp om i første runde. Hvordan kan man klare å liksom få den dynamikken? Og så synes jeg det et litt dilemma her nå, for nå sier vi, nå skal vi gjemme denne klimapolitikken innimellom alt mulig annet, og egentlig ikke snakke med noen. Men jeg i hvert fall liker også å være med på noe som litt større enn meg selv. Altså, det noe med, hvis vi treffer riktig i det, så flyr det jo virkelig. Og det betyr ikke at vi skal liksom dra oss gjennom søla i evig forsakelse, men jeg tror at alle politiske ledere som virkelig har klart å få folk med seg, enten har det vært fordi de skulle slå franskmennene eller tyskerne, eller altså et eller annet sånt. Ellers er det fordi de har på en måte hatt noen visjoner som folk har. Ja, så han hadde jo truffet litt drømmene også da. Så jeg tror, altså jeg har gjort gode valg og dårlige valg, ja, så jeg skal ikke si, men hvis jeg skal oppsummere det gode da, så kan jeg ta de andre en annen gang. Jo, så er det på en måte blandingen av konkret, pragmatisk, fornuftig politikk, og så er det liksom det jeg snakker til fornuften, men så er det også undervurdert hvor mye du må ha litt hjertebank og litt magefølelse, eller altså du kjenner det på en måte når du får med deg folk på noe, og så kjenner du de gangene du kommer og prøver å tre noe nedover på noe, og de gangene du kjenner at du liksom er med på å mobilisere, da har du i hvert fall de ingrediensene, og da må det også måte, litt det der globale ansvaret vårt. Vi har faktisk et ansvar for å overlate noe bedre til neste generasjon enn det vi fikk selv. Og det liksom, ja, da tåler vi en avgift en gang iblant også, faktisk. Men jeg er ikke egentlig så bekymret for den store globale diskusjonen, for den har vi hele tiden, men det som bekymrer meg er for eksempel en undersøkelse som Lofotrådet gjorde, hvor man gikk inn og så hvor utrolig sånn ulikt syn folk har på klima, hvorfor man skal endre klima. Vi ser at folk som er ansatt i det offentlige Lofoten er veldig opptatt av klima. Og der vil på en måte det du snakker om nå ha sånn fullt gjennomslag, selvfølgelig hjertebank, og vi blir med for fellesskap og for fremtidige generasjoner. Men så ser du for eksempel på alle som jobber innenfor transportsektoren, ingen interesse for klimasaken i det hele tatt. Og så er det samtidig veldig viktig at de kjøper en elbil neste gang. Og da nytter det ikke å snakke til de selskapene om at man skal redde kloden. Da må man snakke til de selskapene om at man sparer penger fordi bensinen blir dyr, og at det er bedre stereoanlegg fordi motoren bråker mindre. Sånn at det handler om at man må gjøre begge deler. Men man må treffe folk på hjemmebane hvis man skal få folk til å endre adferd og kjøpe andre varer og tjenester enn det de gjør i dag. Det siste jeg hørte skrekkslangen ut som diskusjonen vi har på hjemmebane. Jeg kjører elbil fordi jeg er opptatt av det grønne. Han jeg bor med kjører elbil fordi han er kulere enn den andre bilen. Og det tenker jeg, det må være greit begge deler på en måte, kanskje. Men altså, kan jeg bare skryte av en ting? Jeg har nemlig nedlagt grunnstein i Lofotprodukter. Og dere som ikke vet hva Lofotprodukter er, det er verdens beste fiskekaker. Og det gjorde jeg. Jeg var så gledelstrålende når jeg kom dit, for det var ikke en vanlig sånn der spa. Nei, en bitteliten gravmaskin. Så jeg også ble lært å kjøre gravmaskin. Det var utrolig morsomt. Men de hadde jo, ikke sant, de bygde arbeidsplasser, de tok masse sånt, men de hadde jo også stolthet over et produkt som var sunt, og ikke sant, det var en dash av det også, som gjorde at det lyste i øya på dem. Og som gjorde at de fikk det til. Og, ja. Så det noe som finner den mixen. Og så er det noe som snakker mer til noen grupper enn andre grupper. Ja. Ja. Og da føler jeg at da er vi jo liksom tilbake igjen på vei inn mot denne målrettet strategiske arbeidet som også her må gjøres. Og anerkjennelsen av at selv om vi føler at vi sitter på liksom, vi skal redde verden og vi skal neste generasjon og så videre, så er det noe sånn knallhart arbeid i bånd der også. Ingrid, du prøvde å vifte litt på hånda. Ja, og din allegorien, hva skal jeg kalle det for noe, veikart. Veikart snakker vi om i så mange sammenhenger, men for meg så er det nærmest en slags verktøy også for å kommunisere. Fordi at når man snakker om at man skal gå en rute, og om man for eksempel fokuserer på det her målet, da, så kan man jo tenke seg, og det er mange som tar til seg den veien vi går til, og det er også å lete etter sin motivasjon.
når man sier at altså, men alle har jo vært på tur og tatt med seg noen som ikke var motivert og vet hvor ufattelig lite ressurser og er, og de trekker frem da, av seg selv og hvor tungt det for dem som drar dem. Så det at alle her, alle i Lofoten må en etter en ta og finne sin motivasjon, og det trenger ikke være den samme sånn som tilsvarende det med elbilen. Det kan være ulike grunner som motiverer deg til å gå til det målet. Og man kan til og med gå litt ulike tempo, noen kan springe intervall, og noen kan liksom gå jevnt og trutt, men det er greit liksom, så man må finne sin greie. Det tror jeg veldig viktig. Nå sitter jo mange flinke kommunikatører her, og det som veldig viktig jo at vi tar oss tid til å forstå hva er det den vi snakker til opptatt av. Og det som også ganske viktig å vite, og som vi opplever ofte, det at mange næringslivsledere for eksempel, den føler seg litt dum når det blir snakk om klima, fordi de synes at det komplisert, de vegrer seg for å ta det opp, fordi de kjenner ikke helt begrepsbruken, de forstår ikke liksom helt når de snakker om CO2-kutt eller sirkulær økonomi, hva er det egentlig? Så da i stedet for å, hva skal jeg si, ta det opp, legge det på bordet og si at her må vi lære oss, så lar man, så på en måte utsetter man det litt eller annet. Og det var en veldig interessant debatt tidligere i dag, som handlet om nettopp sirkulær økonomi, hvor det var en som rakk opp hånda og sa at ja, men vet du hva, vi snakker ikke om sirkulær økonomi, vi kaller det bare å reparere ting med. Vi kaller det gjenbruk, og Espen Karlsen fra Jern her er jo en av dem som på en måte også jobber med sirkulære, men som snakker om at man reparerer ting. Og det er klart at det å forstå liksom hva det er den du snakker til er mottakelig for, det er noe av det som jeg tenker er ekstremt viktig, at alle vi som kommuniserer rundt klima er opptatt av å passe på, og så for Kristin å på en måte være åndshøvdinga på å ta ansvaret for liksom å løfte den høyere himmelen, da. Men den høyere himmelen, den gløtter vi bare på når sola skinner, og ikke hver eneste dag dessverre. Og så tror jeg den begrepsbruken, det er noe, altså det, og det er bedre nå enn det var. Men altså, klima- og miljøpolitikk dreide seg jo om noe nerdete stammespråk, og de som ikke skjønte forskjellen på tonn og ditten og datten, de var liksom datta i en sveng, så sånn sett har vi kommet til et stykke på vei, men også dette her med sirkulær økonomien, holdt jeg på å si, som er herlighet. Vi har da delt og gjenbrukt og lånt av naboen og reparert og gjort masse ting i mange, mange år. Det bare handler jo egentlig om å gjøre litt mer av det. Og så sparer du bodplass i tillegg, så det er jo bare for det. Jeg kan glede dere over at for at industriparken i Overhalla i Nord-Trøndelag, eller altså nå Trøndelag kommune, skulle skjønne hva dette her gikk ut på, så har de slagordet vi sløsitt. For det skjønte de. Sirkulær økonomi, det var liksom, gikk helt, og det var dette for slags rare greier. Nei, vi sløser ikke. Og det er slagordet deres på hele sirkulær økonomien. Jeg synes det er så herlig enkelt, og så samtidig så genialt, for da får de med seg en helt annen gjeng med folk. Nå er det ikke så mange minutter igjen, før vi skal slippe ut, det begynner å bli varmt her også. Men jeg hadde lyst til å høre om det var noen i salen som enten har en kommentar eller spørsmål for disse tre, når vi først har det her. Der ser jeg en ivrig sjel bak Heidi Sørensen, ser jeg at hun heter. Jeg har bare lyst til å spørre dere tre om dere kan kommentere på et av de tidlige innleggene som jeg synes var spennende. Og det er, hvor stor ulykke er det at vi ikke fikk et klimaforlik i fjor? Fordi jeg var med på de to første, og nå jobber jeg i Oslo kommune, og jeg vet hvor strukturerende det er for oss som driver med implementering av klimatiltak, at vi har 80% av bystyret bak oss. Og min opplevelse er at det var en stor sorg at det ikke ble et klimaforlik i forrige runde. Det var interessant å høre noen betraktninger om hvorfor det skjedde, og om det er noe håp for at vi kan få et forlik som gir oss en mer felles retning i tiden som kommer. Det var jo et lite og hendig spørsmål. Det kan vi jo bare løse her inne, kan vi ikke det? Og så går vi til Stortinget og sier vi, vær så god, her har du en plan. Her ligger det på et fat. Kristin, har du en plan? Har du en idé? Nei, jeg har ikke det, men jeg tror at de litt sånn større endringene som vi har fått til, når det gjelder klima, barnehageforliket også. Vi hadde ikke hatt full barnehagedekning i Norge hvis vi ikke tok noen skikkelig grep og lagde noen kompromisser og var pragmatiske og tenkte pris og plasser og alt med en gang. Så det er en stor verdi i et, altså det må ikke bli for utvannet, da har det jo ikke noe verdi.
Men det en stor verdi i at alle som driver næringspolitikk, kommuneutvikling, sånn og sånn, vet at det dette som gjelder. Her liksom hovedtrekket i det som gjelder fremover. Vi kan planlegge innenfor det, og det det som forventes av oss. Og det også ofte prosessen kanskje i forbindelse med et brudd rundt et sånt forlik, som skadelig i seg selv, for det tilsier at særlig ofte de to største partiene ser seg tjent med å polarisere noen spørsmål, eller å ikke gi seg på noen spørsmål, for la oss si olje- og gasspolitikken, som et vanskelig tema. Ja, så det litt sånn faretegn på det også. Så, ja. Ja, men det som, sånn som du ser fra utsida da, så det jo egentlig litt sånn nå at det på en måte næringslivet i stor grad, eller arbeidslivet, andre samfunnsaktører som på en måte drar politikken litt etter seg. Så det ikke sikkert at behovet for det her brede statlige forlikene like stor som de var tidligere. Jeg synes det veldig mye mer spennende, og hvis vi ser litt fremover da, på det arbeidet som nå foregår i de ulike partiene i forbindelse med de partiprogrammene de lager for neste kommunevalg. Det kjempespennende å følge med på det som skjer i ungdomspartiene, som har en helt annen holdning til oljepolitikk for eksempel. Også i AUF og i Høyre, til og med Fremskrittspartiets ungdom holder på å bevege seg litt rande, sånn at det skjer veldig mange store bevegelser. Jeg vil tippe da at hvis det kommer et stort forlik i neste runde, og hvis det et stort forlik det behov for, så jo det knyttet til oljepolitikken. Og så tror jeg at resten en sånn, hva skal jeg si, mer en sånn kvern som ruller og går med regulatoriske ting som kommer fra EU, ikke minst. Taksonomien, alle reglene, alle, liksom, kverna går. Men vi trenger et forlik på oljepolitikken. Jeg stopper dere, for jeg har et spørsmål til her, som vi rekker akkurat, og så skal dere få lov å oppsummere litt. Da skal Erik løpe fort, så fort han kan i varmen, med mikrofonen. Caroline heter jeg, jobber i Sparebank 1. Dere snakker om klima og kommunikasjon, og jeg regner med at vi i næringsliv og finans blant de som skal stå mye for denne kommunikasjonen, og vi jo livende redd for grønnvasking for tiden. Og hvis man skal kommunisere positivt rundt klimaendringen, være med på dette, ikke sant? Vi gjør dette, så det ikke da det en fare for grønnvasking. Hvordan skal vi klare den balansen fra næringslivet? Beate, føler du? Ja. Jeg kan godt svare på det. Jeg hater grønnvasking, og det gjør heldigvis alle, og det blir slått veldig hardt ned på fra myndighetene sin side også. Men når man skal kommunisere, så handler det jo i ganske stor grad om ikke nødvendigvis å skryte av det man gjør selv, men på en måte gå inn og ta et sakseierskap, da, som det ble snakket om tidligere her, i forhold til de endringene man selv kan bidra til innenfor det feltet man jobber. Og der synes jeg finansbransjen egentlig har vært helt forbilledlig i forhold til å adressere en del ganske store utfordringer knyttet til det å forflytte kapital fra det grønne, brune, nei, unnskyld, det brune og svarte, og over til det grønne. Så sakseierskapet handler om å ta eierskap til problemer og utfordringene, og ikke nødvendigvis snakke om egne produkter, for da blir det fort både skryttet og man grønnvasker veldig raskt. Kristin, jeg så du vifte med hånda, jeg skjønner, for dette hjertebarnet ditt. Ja, det absolutt det, og så det noe med at noen gjør det jo med litt overlegg, holdt jeg på å si, same shit, new wrapping. Men mitt inntrykk også at mange strever for å faktisk forstå hva grønnere enn noe annet, og for å finne en mer standardisert måte å sammenligne på. Så jeg tror det utrolig viktig at den har en sånn kunnskapsorientert tilnærming, og ikke bare prøver å leite til det som lettvint eller lett å måle, eller noe sånt, at det faktisk måler ikke bare utslipp, ikke bare den ene investeringen, men dette selskapet på vei til å bli et selskap som kan overleve hvis vi gjennomfører Parisavtalen. Så jeg tror at det utrolig viktig. Vi har vært inne på klimafinans tidligere i dag, og vi har jo et datterselskap i Cicero som driver nettopp med å gå litt sånn, vi får priser fordi vi har god kvalitet,
og ikke bare flest kunder da. Men det og det synes jeg veldig meningsfylt at forskning, klimaforskning kan bidra inn I dialog med alle de som skal utvikle produkter eller skal utvikle kommuner eller skal utvikle kommunikasjon for da har vi kan bidra inn med mye forskning som andre på en måte kan omsette I noe som nærmere politisk handling eller næringslivshandling eller lokal omstilling eller hva det måtte være. Som veldig viktig der jo at det er jo bare kommunikasjonsfolk som grønnvasker. Altså grønnvasking det er kommunikasjonsfolk sitt ansvar. Klimarådgivere grønnvasker ikke, politikere grønnvasker sjelden, for dere blir tatt så hardt hvis dere prøver dere på. Så det her vi som jobber med kommunikasjon som har en utfordring når det gjelder grønnvasking. Dette satte fyr på en helt ny runde. Ja. Og nå Tusen takk for spørsmålet, så hva du forårsaket. Nå det full fress, og vi må gi oss hvert øyeblikk. Men Ingrid, nå har du vifta, og du skal få lov å si noe. Men samtidig, det jeg har lyst på fra hver av dere, et helt konkret råd til de som sitter her, som de kan ta med seg hjem. Som dere tenker liksom det viktigste. Ja, da tror jeg kommer til å... Det mitt svar vil også være på en måte min oppsummering da, I så fall. Mm. For grønnvasking, ja, vi Grønne Øyene har signert grønnvaskingsplakaten, og det skal vi jobbe for å ikke gjøre, og ikke støtte opp under. Men vi har, for å ta det litt på en side av art av det, eller som noe helt annet egentlig, det den første som prøver noe nytt og tar den risikoen. Vi har mange nå som prøver før teknologien ferdig eller markedet fullstendig, og prøver nye løsninger. Og av og til blir de blir gjerne puttet inn I den at de bare driver grønnvaske. Hvis du har en båt som går hybrid, og så må den faktisk, den kan ikke kjøre på el hele tiden. Og så får de så mye pepper hvis de fyller diesel da. Og så det litt sånn den gjør at ha, du ser jo, de fyller diesel, eller liksom, de skal liksom være klimavennlige. Og så det jobber vi med, det med klimaet. Det gode samarbeidsklima og at vi ville hverandre vel. For de driver ikke å grønnvaske. De driver I sammenlignet med at altså de egentlig, hvis du ser ungen din skal lære seg å gå, da, de skal prøve noe nytt, så sitter du og flirer av en hver gang I det. Sant? Du prøver jo liksom å gi en trygg ramme for å kunne prøve å feil helt til en greie det, for de lærer jo å gå. Og det tenker jeg at veien fra hest til motor også, var antagelig en del rare greier som skjedde underveis til de fikk den perfekte dieselmotoren. Så vi må liksom være røys, og vi må støtte opp under at folk tørs å prøve å feile for å nå grønn omstilling. Og det var det jeg skulle si nå, da, som en oppsummering. Det jeg tror fryktelig viktig for oss nå, da, I de grønne øyene. Ja, vi har fått en strategi, vi enige I noen mål, og nå har vi et moment, og det vi opplever absolutt en vilje, men nå må vi bare få til tiltak. Vi nødt til å få virkemiddelapparatet, vi må få til finansiering på en måte av de tiltakene. Vi nødt til å få vise at kommunene mener alvor, så ikke det heller grønnvasking, men at vi faktisk virkelig alle, på en måte, at vi ser tiltakene. For hvis ikke det skjer, så begynner man jo da å miste og stille spørsmål, og miste motivasjon. Så jeg tenker det liksom utfordringen vi har og tar. Få til tiltak. Mm. Beate og Kristin, en setning på hver av dere. En setning? Mm. Den viktigste setningen. En setning. Nei, det handler jo ikke om kommunikasjon. Det handler om at du må skaffe deg oversikt over utslippene, og så må du lage en plan for hvordan du kutter dem, og så må du fokusere på det positive mulighetene som ligger I den planen. Kristin? Tenk på alt som har blitt veldig mye bedre enn de siste 20 årene, 30 årene, 40 årene. Enten det homokamp eller kvinnekamp eller røykelov eller ja, masse fornuftig. Og det kan gjøres på klimaområdet også. Vi egentlig veldig godt I gang. Og det blir et bedre liv enn det vi hadde. Tusen hjertelig takk til dere tre. Tusen hjertelig takk til Faye og Marianne som startet. Dette var det siste arrangementet vi hadde I dag, så tusen hjertelig takk for at alle kom. Og så vil jeg bare si, hvis man har lyst til å høre mer om Lofoten, så har de også et arrangement I morgen som heter Lofoten, de grønne øyne 2030. Dere finner det på arendalsuka.no. Takk skal dere ha.